pulverekse og plageånd. Pulverheksa heller litt pulver i gryta si, og vips har hun laget masse god brus. Jeg skjønner ikke hvordan du får det til, sukker krokodillen som er på besøk. Det er ikke vanskelig, sier pulverheksa. Jeg heller bare pulver i gryta. Og vips, spør krokodillen. Ja, vips, sier pulverheksa. Nå varer det nok ikke lenger før småtrollene kommer, sier Hokus. De kan lukte brus lang vei. I det samme banker det på døra. Bank, bank, bank. Hva var det jeg sa? Jubler Hokus. Nå kommer de! Pokus løper for å åpne. Men det er ikke småtrollene. Det er tyven og drømmeprinsen. God dag, pulverheks, sier begge to. God dag, sier pulverheksa. Kom inn, kom inn. Du må hjelpe oss, sier drømmeprinsen. Vi har et veldig plagsomt problem. Jaså, sier pulverheksa. Hva er problemet da? Jo, du skjønner det, sier tyven. Jeg stjal denne flasken fra drømmeprinsen. Nå angrer jeg på det. Men drømmeprinsen vil ikke ha den tilbake. Jeg har jo sagt at du kan beholde den, sier drømmeprinsen. Jeg er bare glad for at du stjal den. Men jeg vil ikke ha den, sier tyven. Ikke jeg heller, sier drømmeprinsen bestemt. Hvorfor vil ingen av dere ha den da, spør pulverheksa. Det bor en ånd i flasken, hvisker drømmeprinsen. Gjør det! Pokus spretter opp. Få se på den! Ja, greit, sier tyven, men husk, det er en skikkelig plageånd. Tyven tar av korken, han rister litt på flasken, og puff! Plageånden kommer ut av tuten. Hallo, dustemikler, roper han. Å hjelpe meg, sier Pokus, og gjemmer seg bak Hokus. Plageånden svever rundt i rommet. Hva glor dere på? Skriker han. Har dere ikke sett en ånd før? Jeg tror jeg henter politimannen, sier krokodillen og løper av sted. Få prøve den krona, sier plageånden og tar krona fra drømmeprinsen. Å nei, vær forsiktig, sier drømmeprinsen. Se på meg, sier plageånden og tar på seg krona. Jeg er en dustete prins. Få den tilbake, sutrer drømmeprinsen. Vær så god, ta den teite krona di. Plageånden slenger krona på gulvet. Pulverheksa tar den opp. Hun børster av den og gir den til drømmeprinsen. Takk, snufser drømmeprinsen. Da svever plageånden bort til tyven. Og hva er det du står og glor på? Spør han og dytter tyven. Hjelp, sier tyven og veiver med armene. Pulverheksa redder han så han ikke faller i gulvet. Jeg skulle aldri ha sluppet ham ut, sukker tyven. Nei, det var kanskje ikke så lurt, sier pulverheksa. Plageånden svever bort til Hokus. Hva er det som stikker ut av rumpa di? Spør plageånden og drar Hokus i halen. Au! Roper Hokus. Slipp halen min! Pulverheksa jager plageånden vekk. Fy deg, plageånd, sier hun. Det der var veldig dårlig gjort. Bryr ikke meg, sier plageånden og svever bort til Pokus. Hjelp, roper Pokus og løper av sted. Han løper fort på de korte beina sine, og plageånden følger etter, rundt og rundt i rommet. Nå tar jeg deg, din måke, skriker han. Jeg er ingen måke, peser Pokus. Jeg er en kråke. Kråke, måke, tåke, samme av det, nå tar jeg deg. Nei, hold opp med det der, sier pulverheksa. Nå banker det på døra. Bank, bank, bank. Kom inn, roper Pokus i det han fyker forbi døra. Døra går opp, pang, rett i hodet på plageånden. Det er krokodillen som kommer med politimannen. God dag, sier politimannen. Jeg hører dere har et problem her.
Ikke nå lenger, sier pulverheksa og ser på plageånden. Han sitter i en haug bak døra og veldig svimmel. Tyven og drømmeprinsen går forsiktig bort til plageånden og stapper ham inn i flasken så fort de kan. Sånn, sier drømmeprinsen. Nå kan du ta flasken din, tyven. Det er ikke min flaske, sier tyven. Den er din. Nei, sier drømmeprinsen. Den er din. Du stjal den, husker du? Vær så god. Ikke tale om, sier tyven. Tenk, de krangler de så fælt om hvem som skal ha flasken, at de glemmer å sette på korken. Men det ser ikke pulverheksa. Nå skal det bli godt med boller, sier hun, og går bort til gryta igjen. Hun tar litt pulver opp av posen og skal til å putte det i gryta. Men da våkner plageånden og svever ut av flasken. Og akkurat i det pulverheksa heller pulver i gryta, lugger plageånden henne hardt i håret. Pulverheksa skvetter i været. Og da blir det ikke vips i gryta. Da blir det pluff i gryta. Og det blir helt feil. En rar sky stiger opp, og ut av skyen kommer det en veldig, veldig merkelig skapning. Ut av skyen kommer en ertekrok. Ertekroken kikker seg rundt. Hun oppdager Hokus og Pokus og krokodillen. «Erta, berta, buse, dere har ikke truse!» synger hun og geiper til dem. Så flyr hun bort til drømmeprinsen. «Erta, berta, skåle, du er en jåle!» Hun flyr til tyven. «Erta, berta, pensel, du må i fengsel!» Hun flyr til politimannen. «Erta, berta, byse, du er en pyse!» Hun flyr til pulverheksa. «Erta, berta, kåre, du er bustete på håret!» Og så flyr ertekroken til plageånden. «Hva glor du på?» sier plageånden og drar ertekroken i håret. «Erta, berta, mage, du er en plage!» Plageånden forsøker å dytte ertekroken, men ertekroken smetter unna. «Erta, berta, flytte, du kan ikke dytte!» «Kan jeg vel?» sier plageånden og dytter igjen. Ertekroken ler og flyr av sted. Plageånden flyr etter. Nå ler han også. «Jeg tror jammen de liker hverandre», sier Hokus forbauset. «Ja, det tror jammen jeg også», sier Pokus. Plutselig flyr ertekroken og plageånden ut gjennom døra. Pulverheksa og de andre venter en liten stund. «De kommer visst ikke tilbake», sier Hokus glad. «Nei, heldigvis», sier Pokus. Politimannen lukker døra. «Da er jo det problemet løst», sier han. «Det er jammen godt jeg kom og ordnet opp i dette». «Hva snakker han om?» spør Pokus og ser på Hokus. «Har ikke pipling», svarer Hokus. «Men hva skal vi gjøre med flasken nå?» spør tyven. «Den kan vi fylle med brus i pulverheksa». Hun heller brus på flasken og gir den til tyven. «Unnskyld meg», sier drømmeprinsen, «men den flasken er faktisk min». Det er den ikke», sier tyven. «Den er min». «Gi meg flasken», sier drømmeprinsen. «Du har stjålet den fra meg». «Men du vil jo ikke ha den tilbake. Det sa du jo selv». «Slutt å krangle nå», sier pulverheksa. «Jeg vet hva vi kan gjøre». Pulverheksa fyller en ny flaske med brus og gir den til drømmeprinsen. «Nå har dere en flaske hver», sier hun. «Tusen takk», sier drømmeprinsen. Og tyven sier takk, han også. «Er det flere som har lyst på brus?» spør pulverheksa. «Og det har alle sammen». Pulverheksa putter litt mer pulver i gryta. Vips, så blir det boller også. Nå banker det på døra. Bank, bank, bank. «Kom inn!» roper pulverheksa. «Å nei!» sier Pokus og gjemmer seg bak Hokus. «Det er sikkert ertekroken og plageånden som kommer tilbake!» «Men det er det ikke!» «Det er småtrollene!» «Det lukter brus!»
roper de i kor. Det helt riktig, ler pulverheksa. Kom inn, kom inn! Nå det boller og brus til alle sammen. Og så blir det fest i pulverhuset. Ingen erter og ingen plager. Alle har det fint og koser seg med gode boller og masse deilig brus. Du pulverheksa, sier Hokus da de har lagt seg. Syns du Pokus og jeg skal begynne med truse? Nei, har du hørt? På maken, sier pulverheksa. Dere er fine som dere er. Ja, sier Pokus. Hokus har pels, og jeg har jo fjær. Ingen av oss to trenger vel klær? Der rima du, Pokus, sier Hokus og gjesper. Sov så godt, sier pulverheksa. Nå det natt for både kråke og katt. Og for pulverheksa. Bukkene Bruse vender tilbake. Det var en gang tre bukker som het Bukkene Bruse. Sommeren var rett rundt hjørnet, og bukkene måtte finne ut hva de skulle gjøre i ferien. Kan vi ikke dra til utlandet? Spurte den mellomste bukken. Ja! Brekte den minste. Men den største bukken ristet på hodet. Det alt for dyrt, sa han. I år vil jeg vi skal dra på setra, sånn som vi brukte å gjøre før. Æsj, sa småbrødrene. Det treige fjellet. Men tenk på trollet da, sa den største. Dere husker vel trollet som bor under brua? Det vel litt kult. Jo, det var kanskje bittelitt kult med trollet, mente den minste, at de stanget ham i fossen av det. Men den mellomste bukken hadde blitt så stor nå at han syntes troll var barnslig. Hva med vaflene da? Sa den største bukken. Dere har vel ikke glemt de gode rømmevaflene de har på setra? Tanken på de deilige vaflene fikk dem til å smile alle tre. Ja vel da, sa den mellomste. Men da skal jeg være med å stange trollet, altså, ellers så gidder jeg ikke. Tja, sa den største bukken. Du begynner å få litt horn nå. Dagen etter dro de av gårde. De parkerte der de pleide og la i vei oppover stien mot fjellet. Ganske snart kom de til brua. Skal vi gjøre som vanlig? Spurte den minste. Ja, sa den største. Du først. Den minste bukken trippet utpå. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Men ingen sa noe under brua. Bukken snudde og trippet tilbake. Tripp, trapp, tripp, trapp. Skulle ikke trollet si noe? Prøv du, mellombror, sa han. Den mellomste bukken trippet utpå. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Tripp, trapp, hører du, ditt gamle fisetroll, ropte han. Nei, nei, sa den største. La meg prøve. Den største bukken trampet ut på brua. Tripp, trapp, tripp, brak, sa det. Han tråkket tvers gjennom med bakbeinet. Du har ødelagt hele brua, sa den minste. Den mellomste lo høyt. Alle tre kikket ned. Det var ikke noe troll der. Trollet ikke hjemme, sa den minste bukken. Hva gjør vi nå da, spurte den mellomste. Vi går bare videre, sa den største bukken. Det skal uansett bli godt med vaffel. Men oppe på setra var det lemmer foran vinduene. Stengt, sto det. Bra ferie, må jeg si, brekte den mellomste bukken. Ikke noe troll, ikke noe vaffel. To røyskatter tittet fram fra muren. Hvem dere? Spurte røyskattene. Nå, dere har nok hørt om oss, sa den største bukken. Bukkene Bruse fra eventyret. Har dere vært på TV? Spurte røyskattene.
Vi har vært med Asbjørnsen og Mo, sa bukkene. Hva det for noe? Sa røyskattene. Hvilken kanal det? Bukkene gikk ned igjen til bilen. De kjørte skuffet hjemover. Jeg må tisse, jeg, sa den minste bukken. Åh, kunne du ikke sagt det litt før, da? Sa den største bukken. Før vi satt oss i bilen. Han blinket inn på bensinstasjonen. Alle tre ble med inn. Neimen, det ikke bukkene Bruse, sa kråka bak disken. Det var lenge siden. Vi hadde tenkt oss på setra å kjøpe vafler, forklarte den største bukken. Men så var det stengt. Det har ikke vært åpent der i år, sa kråka. Det ingen som kommer hit lenger. Badelandet måtte stenge også. Det var en grevling som gravde hull i bassenget, så vannet rant ut. Trollet var ikke hjemme heller, sa den mellomste bukken. Har dere ikke hørt det, sa kråka. Trollet har kommet på gamlehjem. På hjemmet, sa den største bukken. Ja, nede i bygda, sa kråka. Han skulle bare inn og sjekke en liten sprekk i ryggen. Han hadde sovna i sola, men så likte han seg så godt på hjemmet at han har blitt der. Bukkene Bruse kjøpte tre slappe rosinboller og gikk ut igjen. Jeg kom på noe, sa den minste bukken. Kanskje vi skal dra og besøke trollet? Besøke trollet, sa den største bukken. Ja, ropte den mellomste. Han blir sikkert glad for å få besøk. Det dødskjedelig på sånne hjem, altså. Den mellomste bukken stanget løs på en stor konteiner som sto der. Så, sa den største bukken. Vi kan svinge bortom, men vi skal ikke stange hvis han syk. Da må trollet få være i fred. Det vel ikke sikkert han så syk, mente den mellomste. Gass på litt, da. Utanfor gamlehjemmet sto vaktmesteren og ordnet med en grill. Skal det være grilling? Spurte bukken Bruse. Vi skal prøve å gjøre det litt hyggelig for de gamle, sa vaktmesteren. Vi skal besøke en vi kjenner, sa den minste bukken. Å, sa vaktmesteren. Hvem da? Trollet, sa den mellomste. Vaktmesteren nikket sørmodig. Huff da, sa han. Rom 13. Bukkene Bruse måtte ta heisen helt opp. De skjønte at de hadde kommet riktig, for det var noen som gjemte seg bak en sofa. Og borte i gangen hørte de en stemme. Nå kommer jeg og tar dere! Det han, sa den minste bukken. Jeg kjenner igjen stemmen! To pleiere kom ut fra et vaktrom. Hva det som skjer? Spurte den største bukken Bruse. Trollet, stønnet pleierne. Nå han i gang igjen. Og det verste at det min feil, sa den ene. Jeg sa han måtte være oppe og røre seg litt, men det var jo ikke sånn jeg mente. Vi sier at han skal bruke innestemme, men han gjør akkurat som han vil, sa den andre. Se på håret mitt, sa en gammel dame. Frisørdama nekter å komme på grunn av brølingen. Det sto virkelig ikke bra til på gamlehjemmet. Han går inn på rommene og stjeler mokkabønner, sa en mann. Og han snur kjøleskapet opp ned og sier at det milkshake. Dere kan jo ikke ha det sånn, sa den største bukken. Kan dere ikke bare kaste han ut? Vi har faktisk vurdert det, sa pleierne. Men han over 300 år. Og hvis man så gammel, har man automatisk rett på plass. Det ingenting vi kan gjøre. Det virker nesten som det ble stille, sa den mellomste bukken. Nei da, sa pleierne. Nå har han skjøvet salongbordet ut i gangen, og så gjemmer han seg under der. Det liksom brua hans. Han venter bare på fru Andersen, sa de. Det henne han elsker å ta. Hun ikke så rask, stakkar. Bukkene Bruse tittet rundt hjørnet. Ja, men så gå da, de gamle røy, brølte trollet. Ja, jeg på vei, sa fru Andersen. Vent
Vent litt, fru Andersen, sa den største bukken. La oss gå først. Hæ? Bukkene Bruse? Sa trollet. Dette ikke noen barnehage, altså. Vi kommer bare på besøk, sa den minste bukken. Da gliste trollet lurt. Bare kom du, sa trollet. Alle som skal på besøk må gå over brua. Det ikke noe farlig. Gå da, lillebror, sa den mellomste. Den minste bukken gikk forsiktig mot bordet og hoppet opp. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Hvem det som tramper på min bru? Sa trollet. Å, det var den minste bukken Bruse som skal på besøk, sa den minste bukken. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Å, ta ikke meg, sa den minste bukken. Ta hele broren min, han mye større og sterkere enn meg. Så gå da, sa trollet. Like etterpå kom den mellomste bukken gående. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Hvem det som tramper på min bru? Sa trollet. Å, det den mellomste bukken Bruse som skal på besøk, sa den mellomste bukken. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Ja, bare kom du, sa den mellomste bukken. Åh, ropte trollet, det ikke du som skal si det. Klarer du ingenting, eller? Jo da, sa den mellomste bukken, jeg kan stange. Dermed hoppet han ned og stanget trollet i baken. Au, ropte trollet. «Au, du ødelegger hele leken, din tannpirker!» Trollet heiv seg rundt, men den mellomste bukken spratt unna. Trollet prøvde å løpe etter, men da snublet det i den minste bukken. «Hjelp! Jeg detter!» ropte trollet. Trollet ramlet rett opp på et trillebord. «Erta, berta, buse, jeg stanger den ut av huset!» ropte den mellomste bukken. Han sprang fram og ga bordet mer fart. Gamle gubber måtte kaste seg unna for ikke å bli overkjørt. En dame som var litt susete trodde det var bussen som kom og strakte fram armen, men trollet bare for forbi. Det kjørte rett ut på verandaen. Der krasja bordet i en diger blomsterpotte, men trollet hadde ikke sikkerhetsbeltet. Så det forsvant utover kanten, stupte kråke i lufta og landet i grillen. «Hjelp! Det rumpebrann!» skrek trollet. Trollet hadde tatt fyr i baken. Vaktmesteren kom subbende med en hageslange, men trollet hadde ikke tid til å vente. Det bare spratt opp og løp av gårde, helt hjem til den gamle brua si og hoppa ut i fossen. Da de gamle skjønte at trollet var borte, kom de tittende fram fra kriker og kroker. De klappet i hendene og skrøt av bukkene Bruse. «Hurra for bukkene!» ropte de. Alle de gamle ville se på horna til den mellomste bukken, og finere horn hadde de aldri sett. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. «Dette ikke min hatt.» «Dette ikke min hatt. Jeg akkurat stjålet den.» «Jeg stjal den fra en stor fisk. Han sov da jeg gjorde det.» «Og han vil sikkert ikke våkne før på lenge.» «Og selv om han våkner, vil han sikkert ikke merke at den borte.»
selv om han merker at den borte, vil han sikkert ikke vite at det var jeg som tok den. Og selv om han gjetter at det var meg, vil han ikke vite hvor jeg skal hen. Men jeg skal fortelle deg hvor jeg skal. Jeg drar dit plantene er store og høye og vokser tett. Det er veldig vanskelig å se noen der. Ingen vil noensinne finne meg. Det er en som har sett meg, men han sa han ikke ville fortelle til noen hvilken vei jeg dro. Så jeg bekymrer meg ikke for det. Jeg vet at det er galt å stjele en hatt. Jeg vet at den ikke tilhører meg, men jeg vil beholde den. Den var for liten for han uansett. Den passer akkurat til meg. Og se! Jeg klarte det. Jeg kom meg hit. Hvor plantene er store og høye og vokser tett. Jeg visste at jeg kom til å klare det. Ingen vil noensinne finne meg.